Hallo, mine kjære venner. Hei alle sammen. Mitt navn er Nelly Krokstad, og jeg er hangover. Hei, Nelly Krokstad. Dette her er ingen planlagt video i det hele tatt. Hver gang jeg er hangover, så pleier jeg å tenke at jeg har lyst til å lage en video ut av det. Men så tenker jeg sånn, det eneste jeg gjør når jeg er hangover, jeg liker å sove, liksom. Så dette her blir bare en video hvor jeg sitter her og forteller dere ting som irriterer meg. Som jeg gjør på fylla. Hvor dum jeg er. Kanskje du kjenner deg igjen. Så det her kommer til å bli en sinnssykt merkelig video. Jeg har aldri gjort det før, har ingen planer om hva som kommer til å skje i denne videoen her, og så videre. Men vi får se hva det blir til. Klokka er i hvert fall 7:30, og jeg ligger i senga hele dag. Åpnet opp en ny, frisk, deilig Ben & Jerry's. Fant ut at jeg likte den ikke, så det var veldig kjipt. Vurderer å dra bort på Del Deluca og kjøpe en ny. Ting nummer én da, som jeg gjør når jeg drikker, eller på dager hvor jeg drikker. Jeg drikker kun i helger. Ting nummer én er at jeg kjøper alltid for mye alkohol, og jeg forstår ikke helt hvorfor jeg gjør det, fordi jeg I know my limits, liksom. Jeg tåler cirka 4 øl. Jeg tåler ikke så mye. Det kan bli veldig billig fylla hvis jeg bare lar det bli sånn. Men jeg kjøper som regel mer enn 4 øl, og velger da å gi bort resten til vennene mine. Jeg sitter ikke og sparer på det til kanskje neste gang. Jeg gir det bort. Jeg blir så sykt gavmild hver gang. Ting nummer to, som jeg ofte gjør på fylla, av en eller annen merkelig grunn, er at jeg sjeldent innrømmer i starten at jeg er full. Hvorfor det? Folk ser jo at jeg er full. Jeg sitter der med en nesten tom ølboks, og så sitter jeg der og sitter sånn her, og så sier kanskje en venn bare sånn, ha, begynner du å bli full, eller? Jeg er ikke full. En tredje ting jeg gjør når jeg er full, er når vi beveger oss ut på byen, og så kjøper jeg meg som regel litt for mange øl, og så får jeg vondt i hjertet dagen etterpå når jeg ser hvor mange øl jeg har kjøpt. Men i hvert fall så blir jeg veldig spandabel. Jeg blir i hvert fall veldig glad i å gi øl og drinker til venner, da. Så hvis jeg for eksempel har en kompis som bare, nei, nå skal jeg ikke kjøpe mer øl fordi at jeg gidder ikke bruke penger på det. Nei, men det gjør jeg, vet du. Vær så god, her har du en øl. For det første så er det ikke bra med alkohol, så hvorfor gir jeg det til vennene mine? Jo, fordi at jeg vil at de skal være i like godt humør som meg selv. Selv om de allerede er i godt humør, men så tenker jeg at jeg vil at de skal fortsette å være i godt humør, ikke sant? Så drikker flest, så driver jeg med det. En fjerde ting jeg gjør når jeg er full, er at jeg åpner meg opp til alle. Det gjør jeg for så vidt uansett, men ikke til vilt fremmede mennesker om sexlivet mitt, som jeg hadde med eksen min for 5 år siden, for eksempel. Med en mann på 40. I pølsekø på Narvesen. En femte ting som er veldig normalt for alle, håper jeg, er at humørsvingningen går sånn her. Og du kan gå for å være tidenes partyløve til å plutselig krepere midt på dansegulvet og begynne å grine. Har skjedd. Den sjette ting som jeg bare må legge fra meg er lydnivået mitt når jeg er og drikker. Spesielt når det kommer til det å synge, og det kommer en sang som jeg er veldig glad i, som jeg tror at jeg kan helt utenat. Det for det første så gjør jeg ikke det, og for det andre så er det jo ingen som hører teksten på den originale sangen, fordi jeg synger så jævlig høy. Av en eller annen grunn så hører man også litt dårligere når man drikker. Man gjør sikkert ikke det, men man hører alle andre lyder. Så man skal sitte og føre en samtale med noen, så sitter man sånn her, fordi man tror ikke at den andre hører det ordentlig. Den åttende tingen jeg er ofte på fylla, er veldig, veldig selvsikker. Spesielt når jeg skal opp i den fucking vindueskarmen vi har i stua. Se for meg at det er en scene, og så står jeg der og synger. Drar med meg en eller annen stakkars jævel opp og synger duett. Foran hele festen, foran folk jeg ikke kjenner, som sikkert aldri vil komme hit igjen på grunn av meg. Men jeg føler meg som en fucking popstar, og jeg ser at folk tar opp telefonen sin og snapper meg, ikke sant? Og da skal jeg jo selvfølgelig deile meg i tillegg. Og så ser man jo på de jævla snapsa dagen etterpå, og har lyst til å skyte seg selv, eller henge seg i garasjen man ikke har. Den niende tingen som jeg er veldig glad i, og veldig svak for, er personer som jeg egentlig ikke skal snakke med, som jeg ringer eller sender melding til. Hvorfor gjør man det? Er det litt med den der selvsikker boosten, at du tenker det der at men dette går bra, vet du, jeg er kul, personen snakker med meg. Og så våkner du opp dagen etterpå, etter du er ferdig å grine over de snapsene fra scenen, så ser du også at du har sendt meldinger. Til gjerne flere, da. En siste ting jeg gjør på fylla, ikke bare meg heldigvis, er at jeg overreagerer veldig. Hvis jeg ser en ting, eller hvis jeg hører noe, eller hvis jeg snakker med noen eller noe, så blir jeg så utrolig engasjert. Hvis det er noen som er litt sånn, for eksempel, småfrekk, eller jeg tar det som at personen er frekk, så kan jeg bli sånn, jeg skriker ikke da, eller jeg skriker hvis det er høy musikk, så skriker jeg. Men jeg kan bli sånn kjempeengasjert hvis det er en samtale eller noe, så kan jeg bli helt sånn, ja, men fuck
den personen dritt av helvete. Du mye bedre uten. Du best. Eller hvis noen får en glad nyhet, så kan jeg bare hoppe og bare, gratulerer. Jeg blir sånn sinnssykt slitsom. Ja. Det var 10 ting, helt veldig random ting som jeg gjør eller har gjort på fylla. Kjenner at det fremdeles suser litt i hodet mitt, og lurer på om det derfor jeg sitter i den videoen her nå. Kan ikke dere skrive kommentarfeltet, dere som gamle nok? Kan ikke dere skrive kommentarfeltet hva dere gjør når dere på fylla? Har dere noen kule historier dere kan dele med meg? Dere kan også skrive om dere vil at jeg skal dele noen fylla historier. Jeg har mye rart. Jeg har blant annet lagt ut på YouTube at jeg går over en T-banelinje. Det er jo veldig smart, det. Så det. Ja, så jeg håper at dere likte denne random lille videoen. Jeg vet ikke helt hva dette var for noe, men jeg vil i hvert fall snakke med dere. Så nå skal jeg gå og dusje, kjøpe Ben & Jerry's og se på serie. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, skal jeg gi en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i neste video hvis ikke jeg dør. Fordi det føles faen meg ut som jeg kommer til å dø.